Anders Mørk, Institutt for pedagogikk. Jeg har jobbet ved instituttet en del år, men jeg har min bakgrunn i informatikk og en ingeniørutdanning. Skal vi se om jeg vet hvordan den fungerer. Det jeg skal si litt inn, jeg skal gi en oversikt over Skapverksted satt i en internasjonal kontekst, og si litt om hvordan det har utviklet seg fra en randzone eller hobbyaktivitet til anvendelse i utdanning og læring. Og oppsummer til slutt med noen funn fra et forprosjekt til Proskap, som Ellen nevnte, mot målgruppen evnerike barn. Ja, Skapverksted har sitt utgangspunkt, som så mye annet, i USA, tilbake fra 1960-70-tallet, knyttet til det populærvitenskapelige magasinet Popular Mechanics, der fokus var på å gjenbruke, reparere og forstå ting, slik som hvordan en radio virker, men også skape nye ting av ulike komponenter, for eksempel lage en ny radio på basis av deler fra ulike andre radioer. Det første magasinet som var dedikert til dagens skapverksted er Make-magasin fra 2006. Skapverksted har skapt en trend som de siste 10 årene har inspirert en rekke forfattere til å skrive såkalte manifester, det vil si bøker som viser gode eksempler og ulike måter å anvende skapverksted på. Fra å være en hobby til å tas i bruk i utdanningssystemet, og på mange måter har Dewey sin idé om learning by doing fått en ny vår med skapverksted. Skapverksted i skolen. De siste 5 årene har skapverksted fått oppmerksomhet i utdanningssektoren, fordi det foreslås løsninger til noen av de prinsipielle problemene skolen står overfor i dagens overflod av kunnskap, der mye er abstrakt og ofte svagt tilknyttet elevenes forforståelse. Noe av dette her er ikke nytt, for det er knyttet til tema som har vært del av den nordiske eller norske skolemodellen helt siden 1970-tallet. Dette med problembasert læring, samarbeid, prosjektarbeid, konkrete problemer og tverrfaglighet. Men i det siste er sentrale tema tatt opp i fagfornyelsen. Det nevnes praksisorientering, det nevnes utforskende læring, Hans Christian nevnte design thinking, Liv Odre nevnte interesse, altså interessedrevet læring, det som på engelsk kalles for interest-driven learning, som er sentralt. Ja. Men også dette med designforskning, det er knyttet til for eksempel modellen som Ellen nevnte, som er knyttet til typisk aktivitet er knyttet til design. Identifisere problemer, få feedback fra situasjonen man er i, feile som en positiv ting for å forbedre gjennom iterasjon, og lære gjennom refleksjon og debriefing. Et eksempel på en oppgave som tenkes gitt med et skapverksted er vist på denne foilen. Det kan knyttes til for eksempel kompetansemålet i 7. klasse for naturfag, der man skal programmere ved å sette sammen komponenter for å skape ting. Eksempelet her er å lage en liten bil ved å sette sammen treplater, motor, batteri, ledninger, kretskort og så videre. Kritikere har hevdet at slike oppgaver ikke er godt nok knyttet til skolens kompetansemål for spesifikke fag, det er for generelt, og at jobben til lærerne blir svært krevende. Vel, vi har forsket litt på dette her. Vi hadde et forprosjekt som heter GT Make, GT for Gifted Children, som er et 1-årig forprosjekt til det prosjektet vi nettopp har startet nå, som Ellen nevnte i stad, som er finansiert av RFF, og ble ferdig i juni i år. Vi har benyttet en kvalitativ tilnærming til metode gjennom observasjon, og intervjuer, både vanlig observasjon og videoobservasjon. Og vi har samlet data gjennom 6 undervisningsøkter, og deltakere er rekruttert fra ungdomsskole på Østlandet, som har vært gjennom en såkalt VISK-test. Dette er evnerike barn som underpresterer på skolen. Og de kom sammen på onsdager 4 timer hver, og fikk et tilpasset eller forsert opplegg i naturfag. Aldersgruppe
12-15 år, 7-10. trinn. Lærere hadde relativt god kjennskap til skapverksted. Her et situasjonsbilde fra videokamera, som viser anonymiserte deltakere i forbindelse med personvernkravene våre som forskere, så viser det at en av gruppene vi har studert, på basis av det de lager og samtalene de interagerer med, der målet er å programmere et Arduino-kretskort for å styre lamper og knytte det til lyd. Lage litt musikk. Elevene ble ikke bedt om å samarbeide, men de satt ved siden av hverandre, og derfor samlet vi samtaledata. Og det er det jeg skal vise noen eksempler på. Jeg skal kort presentere to funn fra dette prosjektet. Et som går på det jeg kaller for abstraksjonsnivå i programmering. Tekst kontra blokkbasert programmering er tilnærmingen her. Og drar der med fagkobling. Jeg kommer med to tilnærminger til fagkobling. En som kaller nedenfra opp, den andre ovenfra ned. Her er dem som har med ulike abstraksjonsnivå å gjøre. Det viser når man skal programmere, så er abstraksjon uunngåelig. Fordi man skal instruere datamaskinen til å gjøre operasjoner som har effekter man kan observere. Disse operasjonene er for mange elever abstrakte, derfor er det viktig med ulike nivåer av abstraksjon. Fra konkret til abstrakt, som vist der, fra venstre til høyre. Der har vi på venstre side, litt dårlig vist, men det er kretskort som skal kobles sammen. Vi ser skjermen på datamaskinen. Programmeringen midten er blokkbasert. Sette sammen blokker i to dimensjoner, og til høyre er det en tilsvarende tekstbasert kode generert for blokkene som er skrevet i programmeringsspråket C, for de som kjenner til det. Her er en samtalesekvens mellom de fire elevene som vist innledningsvis, som jobber i en gruppe der tre av dem mener at blokkbasert programmering er bedre enn tekstbasert. Mens elev 1 er uenig i dette, det må lese selv, jeg får ikke lest det, og de forklarer det ved å si at hva er mest slitsomt? Elev 1 sier, der finner de riktige blokkene, så er det mest krevende, derfor er tekstbasert best. Mens de tre andre mener at det å skrive alle kommando for hånd er svært slitsomt, og foretrekker blokkbasert programmering. Så dette var en diskusjonstema som gjentok seg i flere settinger, så derfor tok jeg dette som et representativt funn. Når det gjelder funn 2, som går på nedenfra opp og ovenfra nedkoblingen mellom fag. De fleste elevene synes det var perfekt å lære i et skapverksted. Alle sammen, bortsett fra en. Den er en som er eksempel her. Elev 14 var skeptisk. Intervjuet med informanten viser at han eller hun synes de lærte for lite fag, men det var et potensiale med faglig kobling, som vi kaller nedenfra opp-tilnærming. Mens den konvensjonelle tilretteleggingen av læring er ofte ovenfra ned, det vil si at det er kompetansemålene som styrer læringen. Men nedenfra opp menes at det er elevenes interesse som er styringen til læringen gjennom prøving og feiling, og at man kommer inn i en fagdialog med lærer når muligheter for læring oppstår. For eksempel at man gjør et eller annet problematisk, man forstår ikke hva som skal gjøres, og en lærer står bak og kommer med tilnærming. Her skal du lage en løkke. Du skal ikke gjenta disse operasjonene 10 ganger. Du lager en løkke for å skrive én setning, så sparer du 9 linjer med kode. En lærer som en tilrettelegger er den nedenfor opptilnærmingen. Helt til slutt, et dilemma. Vi forskere er jo interessert i dilemmaer, ikke sant, problemstillingen. Avslutningsvis vil jeg si at skapverksted skaper et dilemma for skolen. Men dette dilemma er løsbart. Noen fag egner seg bedre enn andre. Naturfag, realfag er eksempler. Kunst og håndverk er et annet. Musikk er nevnt innledningsvis også. Både elevers interesser og læreres foretrukne undervisningsmetoder må det tas hensyn til. For det er mange fallgrupper her, men også flere måter å unngå dem på. Her må antageligvis design-tenkning komme inn. Man må prøve å feile over tid, og det er smart med litt jumpstart av gode eksempler. Takk for meg.